Sly, dette kommer til å bli farlig. Vaktholdet er definitivt forsterket. Kanontårnene er for godt beskyttet til å angripe dem direkte. Normalt vil jeg ha hacket sikkerhetssystemet, men det kan ta litt tid, og vi må forte oss. Det er ikke godt å si når Decibel flytter løvene igjen. Dette kan være vår eneste sjanse. Så hva tenker du på, Bentley? Jeg tror vi må bruke røyk og speil. Ja, bortsett fra speilene da. Og det skal bety... Jeg bruker det fjernstyrte helikopteret til å slippe røykbomber, så du ikke blir oppdaget av kanontårnene. Og siden Salim kjenner byen som sin egen bukselomme, kan han vise vei til et trygt sted. Vi får håpe at han har tatt luren sin i dag. Bare sørg for at du er på et trygt sted før røyken letter. Ellers er du missilføde. Jeg kan slutte røykbomber med R1-knappen. Og sett opp farten med L1-knappen. Det der slagfire. Ok, Bentley, slik bombene! Den heter noen smoke. Oi! Den så jeg ikke! Det er det høyeste du! Midt i blinken! Direkte treffer! De er over! Seriøst! Jeg har det, mamma! Bra jobba, Bentley! Ok, Sly, din tur! Ok, Salim, da med oss! Følg meg tett på, og ikke bli liggende for langt bak! Ikke tenk på meg, jeg kommer rett etter deg! Ok. Fartsøkningen får meg unna trøbbel, og angrepene til fienden! Dekning her, kompis. Hva syns dere om røyksignalene? Se opp der nede! Bak på bombene dine! Bildene mine! Ja, nå tror du det. Alder før skjønnhet. Melanie, du mener visdom før ungdom. Kan dere to komme dere av gårde? Jeg bare venter på smartingen, Bentley. Ok, det var helt funny. Og tid med røy, kompis. Midt i blinken. Hva får du ikke pause? Direkte trekk. For ammo? Hva syns dere om røyksignalene? Sam, lukk deg opp! Antrekket gjør deg til bedre tyvslei, ikke ånd. Kanskje du kunne hjelpe meg med døra?
Sesam, lukk deg! Nei, du hadde flaks. Ho! Det stinker så jeg får tårer i øynene her. Det var trist med vennen din. Decibel er virkelig ond. Det kan nok dessverre hende det er sokkene til løven. Han har alltid hatet klesevask. Vel, kanskje hun bare beskyttet luktesansen? Fly! Kom til meg, kingmaskinen! Han har ikke sokker på seg! Du gruer til EF, liksom. Ja, hun liker det godt å putte ham på sokkerbål. Åh, du får det beste hos han! Ah! Nei, nå tuller du, jeg så deg ikke engang! Jeg hadde et fælt mareritt. Jeg ble hypnotisert.
som en slange og kom ikke løs. Det var ikke noe mareritt, min venn. Salim, du var også i drømmen min. Du hadde med masse godsaker til meg. Hva er det med dere og all maten? Salim, hvem er denne flekke guttevalpen? Ikke tenk på han. Han er en venn som hjalp til å redde deg. Faktisk, han er assistenten min. Assistent? Hva er det du snakker om? Fly, bare jatt med. Jo færre som vet hva som foregår, desto bedre. Flott. Dette kommer til å bli en lang dag. Og ikke glem det som er inn av dingsen, Fly. Jeg er nesten ferdig med en liten oppfinnelse her. En oppfinnelse er det. Jeg husker ikke. Hva sier du om to ordet? Jeg vet. Å, du for den. Yes! Nei, jeg hater den forresten. Tyvene! Tip, oldfarmen. Da går vi ut. Til hva er det? Yay. Awesome.
kameraet mitt. Ser du, jeg kan ikke høre kameraet. Så jeg har ikke peiling på hvor jeg drar. Oh, god damn it! Jeg skjønner ikke ingenting. Hva er vitsen med å plassere insekter der? Hun blir sikkert bare irritert. Nei, ikke en sånn flue. Vi bruker små innretninger som kan overføre lyd, så vi kan høre på det som blir sagt. Åh, biter de også? Ikke bry deg om fluene, du. Nå må du finne en vei inn på kontoret, så du kan slippe meg inn. Så kan jeg ta over. All right, Bentley. Jeg finner en vei inn mens du leker med flua di.
climbing your windows. Climbing in your windows. In. Climbing in your windows. Okej, Sally. Nå må du plante avlytningsutstyret på frøken Decibels kontor. Men først må hun ut derfra. Jeg har omprogrammert senderne hun brukte på vennene dine med ny musikk. Når du har plassert dem rundt i rommet, og jeg aktiverer dem, kommer hun løpende med en gang. Hvordan vet du dette? Fordi hun tilfeldigvis en musikksnobb, og jeg skal gi henne en dose av noe hun ikke kan utstå. Ekte pigtrådmusikk. Jeg heller ikke så glad i pigtråd. Nei, jeg mener... glem det. Bare få senderne på plass. Ok, dere hørte hva som kommer til det? Først avlytningsutstyr, så sendere. Hvorfor må jeg drasse på alle disse greier? Ser jeg ut som kamel? Ja! Ser du kamel? Ja! Hvorfor måtte jeg få ferdigheter innen klatring? Hvorfor ikke soving? Ja, jobba Salim. Det var en, to igjen. En pil dit, dit og dit. Åh! Nei! Jeg har knust to glass. Hvordan kan noen lese så mange bøker? Jeg får vondt i hodet bare av å tenke på det. Ok, bare en tenner til. Ja da, det alltid en til med deg, det ikke sant? Jeg kommer til å bli en apekatt av all denne klatringen. Nei, det bare prøvd. Snill om meg at jeg kan slage det der. Når jeg har aktivert senderne med pilene, kommer nok frøken Decibel til å danse til en annen pipe. Dere som stod bak begredelige banditter. Det trynet ditt er blått for meg. What the? What? God, mother freaking David. Come on. Bentley. Cyril, er det deg? Hvem er det? Jeg skulle visst det var dere som stod bak The what? De grenlige banditter. The what? Det er meg. Pling! Det er meg. Ja! Jeg hører noen som krabler rundt her.
Den forbaska Cooper-gjengen går meg på nervene! Jeg får være forsiktig. Decibel rett der borte. Jeg skulle visst det var dere som sto bak. Det var dere banditter. Nei! Jeg hadde brukt de båtene der. Jeg skulle visst det var dere som sto bak, begredelige banditter. Kom og spring igjen, Daniel. Det der litt teit, da. Det der teit, sånn. Ja, jeg vet. Det derfor jeg liksom tar her, for da kan jeg ta det med to skritt. Hva var den lyden? Burn, eller tre stykker! Hvorfor ikke tre stykker? Hva er det mellom dem to? Det er sånn at to mest. Hvorfor Cyril forter seg tilbake? Cyril forter seg tilbake? Jeg får være forsiktig. Det er rett der borte. Jeg vet du er der, hvem enn du er. Hå! Du! Jeg har vært så skvetten i det siste. Jeg trenger en kopp til. Helt og rolig, Bentley. Ha, takk! Instant damage. Ja, men instant death er det han nå. Det er instant death. Se. Jeg gjør sånn her. Jeg hører noen som krabler rundt her. Men det er instant death. Selvmord, jeg tror jeg. Selvmord, det er det. Jeg får være forsiktig. Du tenker ikke engang å bruke granater. En så rolig, Bentley. Jeg kunne glede på første forsøket. Ja, hvis de ikke har sett den bilden, så er det min kanal, den en av de... Jeg må komme meg til øvrehylla for å få fri sikt til senderen. Bingo! Midt i blinken. Jeg visste ikke at man ikke kunne bruke granater, altså. At man ikke behøver det. Ok, den gode gamle pilpistolen er klar til å... Det er et cutscene! Seriøst? Det er et cutscene! Ja! Stjernetreff! Skorpioner! Kom dere vekk, skadedyr! Men ja, jeg bare sier elefant. Senderen er i hjørnet, men jeg har ikke fri sikt til den. Jeg må finne et sted jeg kan se den. Den satt! På tide å skru opp volumet! Ok, nå må jeg bare aktivere senderne med pilene mine, så kan vi kjøre i gang!
herregud, for en grusom lyd! Åh, det er ikke mulig! Pikter og musikk! Åh, jeg må ødelegge den! Ok, Salim, få parten! Fest den flua! Ved ørkenvinden, hun får bakken til å skjelve som jordskjelve. Jeg håper planen er utholdelig sammen. Ellers blir jeg flat som et pitabrød. Supert! Hun kommer aldri til å gjette at det er overvåkningsutstyr i statuen av kjæresten hennes. Vent og se. Ok, Tali. Avvisningen er aktiv. Kom deg og gårde. Merker ikke den, nei. Det var jeg som greide det. Ja. Jeg synes min død var liksom... Det var ikke død, det var tatt egentlig. Ja, men det fortsatt var den teiteste måten man kan gjøre det på. Ja, men det var ikke død, det var sånn tatt, og det tels ikke. Tatt tels. Du dreper seg tels. Ja, du dør og faller ned, liksom. Tatt var det som tels. Ah, faller ned. Blander inn. Åh, ok, jeg tror vi kanskje må gjøre grinding. Åh, super! Nå får hun det! Ja, da håller jeg det her på fint veis. Så... Ta velden da. Safe. Oi, come on, det er nesten samme. Vel, hva er det egentlig? En gigantisk safe. Ja. Eller? Ja. Takket være avlytningsutstyret på kontoret til Decibel, har vi nå all informasjonen vi trenger. Det virker som om hun har produsert falske dokumenter for Le Paradox og laget en falsk familiehistorie som gjør ham til kongelig i vår egen tid. Jeg har sjekket ut noe av dokumentasjonen, og tro meg, hvis vi lar ham komme unna med dette, kommer rikdommen og makten hans til å gjøre ham umulig å ta. Jeg tror han planlegger at dette skal bli hans siste og største kupp. Hvis vi skal greie å stoppe ham, må vi begynne med å komme oss gjennom sikkerhetsdøren i lampebutikken. Jeg har ikke greid å finne ut hva som er på den andre siden, men vi vet at det er her Decibel skal levere papirene til The Paradox. Men siden vi ikke ønsker å la dem vite at vi er her, må vi avlede vaktene. Ved hjelp av de siste tingene du fikk tak i, har jeg laget et antrekk til Carmelita, som kan bruke det til å lokke vaktene bort ved å danse magedans. Hva? Kanskje den beste planen din noensinne, Bentley. Beklager at jeg ikke spurte først, Carmelita, men du er den eneste som kan greie dette. Jeg kan godt gjøre det, Bentley. Jeg tar ikke på meg det antrekket der. Jeg vet at det er litt avslørende, men jeg ser på det som en forkledning. Bentley? Jeg er helt sikker på at Mr. Murray kunne fått på seg det der. Hei, Carmelita, du burde prøve antrekket for oss, så vi er sikre på at det passer. Hold kjeft av ringhallet. Jeg gjør dette for oss alle. Hør her, silke er veldig elastisk. Ok, da stikker vi. Vi har ingen tid å miste. Ok, Murals. Men jeg skal egentlig gjøre starten.
Men vi må egentlig ende videoen her, liksom. Så gjør vi bassen i neste episode. Så jeg håper dere likte videoen, og abonner for mer content som for eksempel Slime, Minecraft, GTA, Jinx Mobile. Ja, igjen! Nå skylder jeg deg! Tre. Og vi vil se dere i neste... Ja.